Let's go, let's go, let's go. To Tomato Town, boys. Tomato Town, let's go. Nå er vi. Så om det er et spørsmål som jeg alltid har lurt på etter å ha spilt Fortnite i mange hundre timer, kanskje tusen også, er hvordan er det virkelig å kjøre Battlebussen i Fortnite? Og det er det vi skal ta oss og gjøre i dag. Riktig god dag alle sammen, hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik Elnorvin. Det er kjempehyggelig å se deg. Og i dag skal vi ta oss og kjøre Battlebussen i Forza Horizon 4. Men før jeg hopper in game, så ønsker jeg å gjøre deg oppmerksom på mine sosiale medier. Så derfor ønsker jeg veldig gjerne at du skal ta oss og følge meg på Instagram. Mitt brukernavn er da Noravind med null, som dere ser her. Så vær snill, jeg har veldig lyst at du skal ta og følge meg. Og vær snill, ta så pause videoen og legge meg til på Snapchat. Bare ta og skanne dere her koden her, så har dere meg med eneste gang. Husk også å gå under i beskrivelsen, join Discord-serveren min. Og sist men ikke minst, husk å like videoen med eneste gang. Så jeg har virkelig ikke ord, altså følg med på rebussen her. Følg med på battlebussen her nå i Forza Horizon 4. Altså, hvor sylfrekk er det rebussen her? Altså, det er helt sykt. Ikke bare en sylfrekk, men fy flate, den lager jo kø, vet du. Den der svære bussen her av en helt monster. Ok, da skal vi se hvordan det kjører. Let's go, jeg har den første giret. Kjører på nå, tråkker inn gassen. Begynner sakte med sikkert her, og hører på å brøle motoren her nå. Og der er vi i gang. Der er vi i gang, vet du. Å fy flate. Kjenner opp i speedet, vet du. Kjenner opp i speedet, nesten 200 km her nå. Begynner med oss. Oh god damn, boy. Å flate, den er syk. Den er syk. For en helt syk bil. Altså, sjekk. Ikke bare monster her da. Altså, jeg kjører jo battlebussen, brorsan. Jeg kjører jo battlebussen. Å fy flate at det virkelig går an. Hæ? Men, gutta, vi må jo selvfølgelig til Tomato Town. Kjære, her kommer Erratic Special 5 også, skal selvfølgelig være med. Og selvfølgelig skal han få lov til å være med deg. Ja, bli med da. Bli med i fighten her. Men, vi skal til Tomato Town. Og hvor er Tomato Town? Jo, den er rett under Forza Horizon Festival som vi har rundt her. Kanskje litt lurt å skifte gear også ettersom jeg hjelper å kvele motoren her nå. Her da. Kom igjen da. Bli med nå. Bli med til Tomato Town. Jeg er sikker på at han har... Altså, han har selvst bakbeskjed sånn. Etter å ha sett at battlebussen er i Fortnite. Ja, det er helt sykt. Prøv ikke å krasje med den battlebussen før jeg har kommet meg inn i matchen her nå. For nå er det 100 spillere inn her nå. Erratic would like to join a convoy. Selvfølgelig ønsker han å bli med her partiet mitt. Altså, jeg skjønner jo det. Altså, alle som føler seg velkommen når du kjører battlebussen, vet. Altså, det er jo ikke noe snakk om det, vet. Wow! Oh god, freaking damn! Jeg tror ikke den var stor nok, ass. Jeg tror det var alt for svært på dette tunnelen her. Å, at du kom mot gjennom der. Hadde kommet seg livet. Jeg hadde bare kappet av høvd om meg. Alright. Men vi stopper ikke oss for å komme oss til Tomato Town i hvert fall. Kjør nå. Kom igjen nå. Gi på gassen nå. Brøl motoren. Kjør på. Kjør på. Vi er ikke ferdig nå. Vi skal ta dere skuter her til nye høyde i dag. Kom igjen da. Let's go. Jeg er veldig spent på å se. For det sitter egentlig ganske fint på veien selv. Altså, jeg liker både på hvordan den sitter. Men jeg er veldig spent på å se på hvordan det blir her nå. Å fy flate, jeg er meg gild, ass. Jeg steiker, jeg drar meg baklengs i fullekassa. Jeg bør kalle meg for Jay Torkil, ass. Fy flate. Ok, kjører på. Klampen i bånd. Putt som metal to the pedal. Ok, let's go. Let's go, let's go, let's go. To Tomato Town, boys. Tomato Town, let's go. Nå er vi. Woo! Jeg vet det. Å se Battlebussen i aksjon her. Ja, det er så lattelig, vet du. Det er så lattelig. Ja, det er så sinnssykt lattelig. Ja, det er helt vilt. Ja, men da er vi i Tomato Town, da. Da er vi i Tomato Town. Nei, seriøst, det er jævlig hardt. Jeg digger det vi der. Ok, prøv nå. Prøv å legge igjen. Kom igjen. Jeg har ikke svinger av det til, vet du. Det er bulldozeren her, og den andre verden har jo ikke noe svinger av det, så det er hele tatt. Ja, fy flate. Jeg forventer jo absolutt ingen verdens ting av mørre skuta her. Den er seriøst. Ja, den er svær, ass. Skal vi se, prøve alle frem, da. Ja, det er helt vilt. Det er helt vilt. Kom on. Altså, jeg lurer på, AT, har ikke vi en plass der? Jeg mener det, vi har en plass hvis vi tar oss og hopper ut her nå. Jeg tenker at det artigste her nå egentlig med å gjøre mørre bussen her, det er jo selvfølgelig å hoppe. Altså, ja. Da ligger vi her, gutta. Nei, det gjør vi ikke. Hva da? Det gjør vi ikke. Kanskje vi kan prøve på nytt igjen og hoppe opp i en ny match. Men det er artigst. Altså, hva skjer da? Hold deg på bena. Seriøst, det er så vanskelig. Det er en buss jo. Kom igjen da. Altså, det artigste med denne bussen her, det er jo selvfølgelig å hoppe og hoppe her. Altså, jeg kan jo bedre meg et kjørende trær heller. Det er forbanna spillet her, vet du. Trær tåler jo absolutt alt. Banna skjettrær. Altså, det er ikke det å søve spillet her da. Battlebus med kebab! La meg kebab! Kom igjen da! Gi meg kebab! Kom hit! Kom til battlebussen nå! Kom til battlebussen!
Men som sagt, folkens, det artigste med å kjøre denne battlebussen her, det er jo selvfølgelig å ta med på store hopp. Så jeg vet om ett hopp det er nå, nå kjører vi litt av en offroad. Jeg føler at den egentlig sitter mye bedre offroad enn den egentlig gjør faktisk på asfalt, ass. Virkelig, det er mye artigere å kjøre den her. Kjøre litt av en rally, jeg vet om det kanskje den her skal brukes til, den der svære bussen her. Men artig da, jeg digger det. Sitt litt av den bedre. Let's go, kom igjen, let's go. Ja, med en livsfarlig 90-graders sving her også. Oh god damn boy, hvordan skal det her til å gå da? Vet du, drit jeg litt i graden. I don't give a shit, man. Jeg går dra av igjen her. Der da, nydelig. Altså, det der gikk så silkesmud, det der. Det gikk så silkesmud. Altså, det er akkurat som å kjøre battlebussen, så akkurat som å være med igjen. Kan jeg kjøre den i first person nå, skal vi se hvordan den er. Nei, nå lurer jeg på hvordan den her blir. Åh, kom igjen, hold deg på bena, din banja. Nei, ikke hold deg på bena, nei, greit. Ja, og krasje hit, da. Det er det lettet du kan gjøre. Krasje hit, da. Det har vi. Nydelig. Takk Gud, Jesus Kristus på himmelen her, så det er please. Skal vi se nå. Vi er rundt en kilometer til målet her nå. Eller målet er vi jo ikke, men en kilometer til jævlig skal. Så jeg tenker bare å gi klampene mot her nå på alt jeg kan. Og hver sånn sett ikke kommer en bil imot her nå. Hvis det kommer en bil imot her nå, så blir jeg seriøst og sønderknust. Vi skal rett strake av veien, rett frem med mer skutt her, ok? Rett frem skal vi med mer skutt her. Ok, let's go. Ok, kom igjen da. Til Pleasant Park. Åh, klarer jeg det. Åh, let's go! Ok, hopp med den donningen her, vet du. Det går ikke. Rett på dynga med den, så jeg bare. Battlebussen her er jo syk! Åh, fy flotte. Åh, beklager. Åh, Beatles. Drama bak. Men spørsmålet mitt her nå, klarer vi å få den litt høyere enn 213? Vi har i hvert fall klaret oss på 210 her nå. Og sving litt i randet. Let's go, come on da, let's go. Støy og peak og choke som bare der da. Men nei, jeg skal si at jeg er virkelig imponert. Jeg er virkelig imponert over denne her bussen her, ass. Den er veldig, veldig morsomt å kjøre. Kom igjen da. Det er så close. Jeg gjør ingenting. Jeg er så close, bare klampe det på den her nå. Så jeg har mer eller mindre ingenting annet å si egentlig, enn at det er kjempeartig å kjøre dette bilet her, spesielt å holde på å utføre hopp med den og bare kjøre rundt omkring. Altså, hopp ikke så veldig høyt, hopp ikke så veldig langt egentlig, men artig, det er det. Og det som er veldig viktig med å spille spill, så er det nemlig det å ha det artig, ikke minst. Oi, den bilen her sitter faktisk farge fra blå til rød her. Men det var sykt. Det var artig, det er ikke det for at man bare plutselig bytter farge. Ok. Sånn i hvert fall det. Her ser jeg at hvis du har en god del biler, kanskje du kan ta og si hei til dem. Skal jo kjenne om det er en driftende battlebuss før, egentlig. Kjører som den er nede på driftet også. Flytter ikke nå! Battlebuss skal fram! Du tar med den gutta! Her da. Han er gutta. Han er boys. Kan jeg bli med på denne driftingen, akkurat? Dammen, han kommer rett til gatebil, da. Rett til råntreffet her. Jeg blir med. Jeg klarer akkurat å hjelpe å drifte med denne bilen her, men jeg tror ikke jeg går i det hele tatt. Kanskje jeg får den til å drifte litt den i hvert fall. Kom an. Hakken sjans. Men bare spør det. Ingen sjans, ass. Nei, men det er artig. Det er faktisk veldig artig. Så sånn var i hvert fall det. Sånn var det eventyret med battlebussen her i Forza Horizon 4. Må si at det er ganske morsomt, ass. Nå har jeg sikkert sagt det sinnsomt en gang også. Oi, høres som en lekebil. Jeg får flate for en stygg lyd. Æsj. Høres som en flue. Vet du hva jeg har lyst til å gjøre med flue? Sånn. Alright, folkens. Jeg vil si tusen takk for å se på videoen her. Hvis du likte den, så legg en stor tommel opp. Det er gjerne legg en kommentar under i kommentarfeltet. Og så gjerne også abonner på kanalen min hvis du allerede ikke har gjort det fra før. Nå ser jeg at nå begynner jeg å få oppmerksomhet fra andre bilerne her også. Og det skjønner jeg veldig godt. Han der er faktisk avsluttende lyd i Windows som bilerne. Ja, det er sykt. Det er faktisk sinnssykt harig. Men det er artig. Det er veldig, veldig kult. Du får ta og abonner på kanalen hvis dere allerede ikke har gjort det, så får du ha en fantastisk fin av videre, så snakkes vi igjen veldig snart med en ny video. Alright, ha det godt da.